det har vært noen humper på veien, og jeg har utfordret meg selv på mange forskjellige måter. Vi må bare kline til. Kødevel! No! Jeg har gått ut av komfortzonen min opp til flere ganger. Puff, du, du, da, da, da. Bare en blikk. Mm-hmm. Baby, can't you see? Bra. I'm calling. Okay. Jeg har tøyd mine egne grenser. Jeg tror jeg sang Backstreet Lover. Det skal jeg ikke gjøre. Backseat Lover. Men fy søren, så gøy det har vært. Beautiful people! Vet jeg. Ja, det har jeg jo. Oh, Hvis noen topper det her, så er jeg imponert. Altså. Jeg fikk tårer i øynene. Jeg synes det var kjempefint. Rita Eriksen, alive and in character. Fantastisk. Jeg er veldig imponert at du klarte det så fint. Det er dampende, det er sexy, det er hett. Det er skikkelig kult, altså. Her har du vært Britney Spears og sunget opera, så plutselig så skal du gjøre noe som er ditt, som du pleier. Jeg har valgt en låt som heter The Water Is Wide, som jeg gjorde på plata sammen med min bror, Frank. Og det er en sånn sang som jeg aldri ble lei av å synge, selv om det er nesten 20 år siden vi spilte den inn. Så er den fast på repertoaret når jeg har konserter, så må jeg alltid synge den. Vinneren av Stjernekamp, Norges ultimate entertainer, er Rita! Kjære Rita, det hadde du ikke regnet med, eller? Nei. Som jeg sa, jeg har bare drømt om dette, men nå har drømmen blitt virkelighet. Ja. Oh, wow! Ja. Gratulerer så mye. Vet du hva? Du skal få lov til å gå bak, og så skal du gjøre Ultimat Entertainer-låta en gang til. Takk. Ja, vi klapper en av scenen. Tuva. Kjære, kjære Tuva. Det ble en annen plass. Det ble det. Ja. Er du veldig skuffa, eller hvordan går det med deg? Jeg er jo fryktelig, fryktelig dårlig tapper. Men på den andre siden så er jeg en veldig dårlig vinner også, så det er kanskje enda dårligere vinner. For da blir jeg sånn, da blir jeg sånn litt for mye vinner. Så det var sikkert, jeg unner Rita det her, og hun fortjener det veldig, veldig mye. Og jeg er bare dødsfornøyd uansett. Altså. Ja. En klapp. En applaus til Tuva. Det kan jeg få en kommentar fra noen andre her. Er det en verdig vinner, Thor? Ja, det synes jeg jo absolutt. Det er folk som sitter hjemme som stemmer frem med vinneren. Og det har vært to fantastiske finalister. Jeg er Tuva-fan på min hals og har alltid vært Rita-fan. Enda mer enn nå. Så jeg synes absolutt at det har vært en verdig vinner. Det var det. Hva kan du si om vinneren, Sissi? Jeg kan si masse rart, men ok, nå driter jeg i det. Det er derfor jeg sier jærskla sånn, for jeg har hørt at man ikke skal banne så mye, men jeg kan ikke noe for det. Fy faen, Rita kan synge! Rita er klar med låta si. Kom fram. Hun griner ned, så jeg vet ikke hvordan det går. Men sånn skal det være på sånne låter.
Ja. Stjernekamp er over for høst, og det har vært så utrolig gøy. Og etter oss så kommer et program som ikke er slutt denne sesongen. Det er Lindmo. Se på det. Men først altså, her har vi Rita. Trying to make other people lose your mind. Well, the girl, but you don't lose your mind.